Ser ut som en eller annen structure inni der, som vi kan prøve å kanskje... Jeg vet ikke om den spawner eller ikke, men det ser ut som tre brennende pinner. Jeg har ikke sett noen sånne spawner der i hvert fall, men... Går den her skyld på den? Ja, tror det er en slags spawner. Vi får prøve å treffe den. Får du si fra om jeg treffer, Ola? Litt til venstre. Du begynner å få skilt som kommer opp igjen, i hvert fall en switcher. Jeg så en warrior gå her ned, men jeg vet ikke om han... Det skjer... Nei, det er så fortsatt der. Det er switchers på alle siden, litt til det. Ja. Jeg tar nytt over. Treffer jeg, Ola? Instruer meg hvor jeg skal... Litt venstre, litt venstre og ditt opp. Jeg tror ikke det kommer langt nå. Twitch er på oss. Kom opp. Jeg tror bygningen er nede. Se noe lenger. Nei, den er nede. Det er at det er noe 30 blant annet. Hvis du sikter litt til venstre, så får du tatt dem som er på muren. Twitch it. Not anymore. Okay. Vi har en archer som går på muren. Okay. Ser du den der archeren som er veldig farget? Jeg tror han har tatt inn der. Sikkert to stjerner. Han tar det. Han, jeg tror han splattet akkurat meg, det gjorde ikke. Han ble bare disset tilbake, tenker jeg. Her, så vi skal spede litt mer. Nei. Oi, han flammeduden har kommet seg ut av muren. Ja, det er en spawner igjen. Har du visual på? På høyre siden, ja. Jeg er litt tett inntil muren. Kan bli trykket og fint. Ingen som har tatt med seg materialet til en port eventuelt. Nei. Lurer på om det begynner takk. Litt vilde, altså. Ja, det er mye. Jeg tror jeg greier å bombe spawneren herfra. Bomben. Do it. Jeg og Daniel prøver å holde twitcherene som kommer mot oss unna. Ja. Han er warrior. Ja, den er litt, verre. Ja, jeg tror jeg traff han. Jeg tror jeg... skutt meg inn. Oi, Andreas, kom med opp til han der. Ja, det er natt, folkens. Skal vi ta en brave retreat og komme tilbake når vi har lyst? Ja. Ja, ja, ja. Det er bra arbeid sammen. Ja, let's do it. Ja, let's go. Det er jo mange vi har drept. Jeg har i hvert fall tatt en spawner og potensielt andre ting. Så jeg blir ikke telefonen din ringer med fruen.
ET phone home. Da er jeg tilbake. Det er midt på natta, jeg tenker vi søver oss om natta, og så tar vi en ny run. Jeg tar med flere bomber, for de hadde faktisk litt effekt. Jeg driver å rekorde, forresten. Fett. Det er tilfellet, det bare går til hele tiden. Ja. Jeg glemte at jeg hadde to helsemater, ikke en eller to... Som annen ting, så jeg hadde ikke så mye manipul å leke med. Men jeg sa noe, jeg må fylle opp med food og potions, for vi er ferdig. Men jeg føler at det er en bra taktikk. Spørsmålet om vi skal prøve å bygge et litt mer stabilt tårn å stå på. Fordi rekylen min er litt farlig når det er bare en trapp og en plattform. Ta med wood og bygg da. Bygg. Ja. Nei, jeg håper at det er noen snodder som må unlocke noen nye bildeting for oss inn her. Men det er helt tydelig at det er ranged som er tingen i Ashlands. Ja, 50 forhold. Jeg har bygget en brukbar plattform. Jeg lager litt spikes også. Jo, det er faen meg ikke en dårlig idé. Ja. Bare litt vanlig korvet. Bare for å holde Twitch-randen litt unna. Kjøp litt tid. Dritt om det går så unna, bare for å kjøpe tid. Ja, og så alt som gir oss bare sånn her 2 sekunder ekstra. Ja, ja. Det er noe sånn. De der skal du lage Ashwood Steak Walls? Nei, jeg har ikke nok. Lager bare vanlige Dark Forest. Altså, jeg laget en sånn i testingperioden min, og de er ganske svære. Jeg husker ikke hvor mye knockback og hvor mye skade de gjør, men det endte med at jeg ikke brukte den. Jeg er klar. Jeg også. I'm gonna bring one more mana food then. Har med nye Wild Bombs. De virker litt effektive, faktisk. Yeah, sure. Go for it. Let's roll. Alle klar? Ja. Løp frem med 2 mushrooms. Yay! Ui! Kan jeg få en boble av den, før vi går ut. Hvis det lar seg. Kan jeg spille boble? Ja.
Skal du ha til Madras? Jeg kan. Jeg liker Babu. Alright, let's do this. Sånn, da er vi mer mana i hvert fall. Nå er vi ikke med Queen, men i hvert fall mer mana. Jeg har 7 minutter 40 på meg, da. På timeren. Samt til sammenligning med deg da, Ole, så har jeg 45 run. Ja. Hvordan går det med generatoren her da? Faen, jeg kan ikke bygge spikes her. Hvorfor? Fordi det er oppe en sted. Ja, det er ikke lov. Nei. Men jeg kan bygge dem ned der. Bare for å plage folk. Snakker om jeg skal gli ned heller. Når er den Queen oppe, forresten? Er det lenge til? 6 minutter 20. Nei, ikke så veldig. Nå er nordløse den søk. Det er som den har sett det. Ja. Vet ikke om det betyr noe? Ja, ta faen. Det er litt sånn, de beiner bare vekk, sånn etter. Jeg tror den andre spawner den ned. Litt veldig kreativ ja, bruk av bile bombs fra min set. Ja, ja, bra jobba. Den ene, ja. Men ikke for det er sånn at jeg fortsatt en del coveringa inn i ja. Burgården. Ja, det er sånn. Fortsett å bombe. Ballistaen på motsatt. Ja, jeg skjer. Jeg skal prøve å skjer. Ja, begge to. I motsatte hjørna. Jeg er opp. Skjer. Oppa. Skal bare tømme alt jeg har av skudd på din ene. For jeg tror jeg klarer å treffe. Venstre gjør jeg clear. Ja, bra. Det er så lant. Jeg kan ikke ha så veldig mange igjen nå. Nei. Men, jeg er bare ikke en indestructible, eller? Fordi
veggene har... står fortsatt. Ballistaen er ned. All ballistas are down. Så vidt. Vi... jeg skal rette på det. Oh, thank you. Spørsmålet, hvordan faen vi skal komme oss inn etter hvert? Ja, klatre, bygge en stige, har med korvet. Jeg har med grausten. Ja. Jeg trenger én wood, så kan jeg bygge workbench der nede. Jeg har 24 wood, så jeg kan lage en workbench der. Jeg kan lage noe greier, så jeg prøver å klatre over. Ja, hvis vi ikke kan trykke på... trykke på den der døra, da. Ja, det vet jeg ikke. Herlig bombing og sånn feil. Det var fortsatt litt igjen. Kan det være en spawner igjen? Nei, jeg tror ikke det. Jeg tror det er treffet i stykket igjen. Det kan jo være det... Jeg tror det er to igjen. Mot der vi er nå, men hvis... altså, hvis vi lager oss noe til å klatre på veggen, så er det veldig enkelt for oss å hoppe av veggen igjen, uten at de kan følge etter oss. Ja, ja. Det er sant. For de har ikke noen vei... De har ikke noen måte å komme ut på oss, så jeg har flikt som ut. Du er en warrior på utsida, da. Jeg vet ikke hvordan han warrioren der kommer til, men antingen så... Du er en warrior og twitcher ned til stasjonen. Han... Nei, fy faen, litt lyst til å gå opp, liksom. Hva er greia? Jeg ser veldig rolig. Jeg ser en fien, han har hoppet ut fra motsatt hjørne. Jeg ser ingen movement inni fortet. Spørsmålet, skal vi prøve å komme oss ned, ta med oss materialet, lage en kjapp trapp, klatre opp, komme oss inn? Ja. Jeg har fortsatt 34 Corvid på meg. Og jeg kan resirkulere plattformen her. Jeg kan resirkulere hele tårnet jeg bygd, da har jeg en stjerne. Han er stjerne som du skytter på her, han har blitt noe mer. Jobber med saken. Han er ikke så god. Han er enig. Ok. Har en stjerne som er på langturen. Du har ikke skjold, Sepp. Ok, skal vi rive skytetårnet vårt og prøve oss på å lage en sit tower? Ja, let's go. Det er to Twitchers som kan bli problematisk. Ja, jeg tror det. Kjermen bak oss, Ole. Ja, skjerm. Vi kan klare å komme seg opp dit uten videre. Herman er med igjen, da. Ja. Men han er nesten ferdig uansett, så jeg vet ikke. Jeg kan ikke bygge ned grausen også, selvfølgelig, for jeg trenger å ha sånt. Det kan vi se. Warrior ratt med deg, Sense Buddy. Han er på imot deg. Trenger ikke å ta ned hele plattformen. Den var fin å snu på, det som er igjen. Ok, greit. Begynner å lage en stolpe her. Jeg har The High Ground sifra hvis den er klar til å klatre opp.
Warrior på vei, Andras. Warrior på vei fra høyre. Oi! Eller nå. No, en mage eller noe sånt selv. Shard Warlock. Ok, det her er... Ja, akkurat. The fuck is that? Nasty! It's bad. Er den det? It's supposed to piece. Nope. Nei. Jeg har visual på. Ja. Så Queen er klar i Sandspider. Den er på vei mot Sandspider. Sandspider okay. Og Warlock på vei mot deg. Vi har en Morgan mellom oss og portalen vår. Ah, ja, ble dritt litt inn i intervjuet. Den er bra, bra saksopplist. Queen away. Ja. Ja, må jo de Warlockene på jobb. Ah, den kan samle deg Twitchera. Faen ikke hvor han har Warlockene. Rett under oss. På min 1, jeg fikk nok han tilbake. Ja, den er på sånn 30% helse. Frostbånden min har det rimelig fælt. Han er død. Nydelig. Pent. Pent, pent, pent. Tror jeg, det er han. Det er så mye. Bak deg, Sandberg. Alright, la oss prøve å få opp den portalen. Jeg følger med Morgan til venstre. Den har ikke sett oss. Klarer vi å... Bygge en trapp. Bare bygge en trapp. Det blir ikke... Ja, bare sleng opp en ny workbench. Bare workbenchen så var det elektron. Ja. It's a Mia Mario! Kjem dere inn? Ja, jeg er inn. Warlock, det er en warrior. Shard warrior til vann, men jeg prøver meg... Det ser... Jeg prøver å join nok. Det ser... Vi kan lage katapult! Det er ingen... Charge chest, åh! Yoink! I'm taking this. Is it the good stuff? That is the good stuff. Åh, da! Ja, det er masse shit. Alright, I'm in. Men, hvor trygg er den basen her? Altså, opp her, in this goal, liksom? Ja, kan vi ta av skjøtten, kanskje? Kanskje ikke den veien. Får du til å bombardere den døra her? Okay. Eller må vi lage en... Men, kan ikke vi... Hvorfor ikke okkupere basen? Ja, det tenker jeg også. Putt shield-generatoren inn her, da. Kan ikke vi putte shield-generatoren og... Jo, altså absolutt. Denne her skal vi videreutvikle. Ja, skal jeg hente generatoren? Gjør det. Ja. Workbench opp. Ja, sweet. Da... Det vi trenger er jo å få åpne den døra der på noe vis. Hvorfor det? Den så ut som den tok noe skade. Det må jo være noe inne her. That's what a good... Ja, den inne der, ja. Ja, den okay. Døra... Ok, jeg henter... Generator. Back in the jiffy. Jeg gjør marginalt med skade på den. Med sverdet mitt. Ja, du treffer vel et eller annet for 30, men det er kanskje den der... Den... Du får ikke. Nei. Du... Husk at du får skade tilbake når du slår på den. Ja, jeg har... Ja, jeg er null skade. Jeg tror vi må enten lage en rombok, eller hente en demolisher, og se om vi klarer å knuse veggen. Kan vi grave oss under? Har du pickaxe? Ikke på meg. Because that would be interesting. Det er så veldig fint at vi har en chest her da, som vi kunne legge ting. Jeg kunne ikke legge det du fant oppi den, så jeg kunne tas på, Daniel. Jeg har ikke finnet inn noe nytt, helt sett. Det jeg sa, power, 10 star. Oi! 51 black metal, ja. Nei, flame metal. Yes. Jeg putter noe annet i chesten, akkurat kan skje på. Men altså, vi må få åpnet den døra på noe vis. Charred cogwheel. Etterpurd. Jeg har jo null skade på døra. Null skade på veggen. Katapult!
Jeg tenkte vi må få hentet opp materialet til å lage en rambok. Jeg tror det er her vi trenger å lage en battering ram til. 20 Ashwood har vi, 10 Flame Metal kan vi lage, Circling Core har vi, Workbench har vi. Eneste vi gjør er å komme oss tilbake til basen. Ta med oss materialet til en portal, ta den opp hit, kall det her for... hva enn vi har lyst til å kalle det. Men du, det er hull på toppen av tårnet. Ja, da tenker vi kan klatre opp. Hvordan skal vi komme ut? Med en portal. Hæ? Ja, men hvis noen tar med en pickaxe, så kan vi prøve å grave under også. Spørsmålet om vi skal prøve å returnere til basen med noe av verdisakeren. Fordi... det er glippet under den døra her, så av mindre den jorda her ikke kan graves i, så kan det graves under. I have a plan. You have a plan? I have a plan. Nice. Fordi... Lag en hole for en flatten ground. Hvis det var to stoner på her som vi ikke har. Jeg har stone. Vær skyld. Jeg sjekker hva som er på toppen her. Du kommer deg litt ned, men ikke sånn... Jeg klarer ikke å rulle inn henne her. Det kan være med å redde Andreas. Jeg tar en kikk ned i hvert fall. Ja, ok, den er mer beskyttet enn det jeg trodde den var. For den har stein under den. Ja, kanskje du må komme inn fra toppen, som Andreas sier. Jeg vet ikke at en pickaxe gjør skade på døra. Men det jeg lurer på om det begynner å bli kveld. Det er ødelaget workbenchen vår. Ja, den kan gjenskapes. Det er ikke noe problem. Spørsmålet om vi skal prøve å returnere til utposten. Ja. Ja, det er et godt gitter på toppen. Da må vi knuse døra. Som her. Ja. Jeg stemmer for å... flytte noe støff, om vi skal flytte outposten eller om vi skal flytte hele basen hit. Det ser ut som en bra base med tanke på at de veggene her er indestructible. It gives us a certain edge, men vi har jo et borti her. En sånn her til, liksom. Altså, jeg tenker umiddelbart å claime en sånn her plass er jævla verdt. Problemet er at nå det er mitt anta. For den basen jeg fant, er jo borte her. Ja, stor. Jeg trodde det var samme. Problemet er at nå er det natt. Skal vi prøve å ta med oss flame metalen tilbake til basen og lage en rambok? Nei. Eller om vi bare skal... Vi tar med metallportalen hit, sånn at vi kan teleportere hit. Ja. I like the way you think. Jobber vi på å flytte stuff hit i stedet. Ja. Vi kan ta en portal i det andre stedet, men ikke the good portal, I guess. Nei, jeg tenker at vi vil nok ha god portal ut her, ja. Jeg må på toalettet en tur. Så spørsmålet skal bare loitere ut her, mens det er natt. Jeg tror vi har nok wood. Så at vi kanskje kan bygge et kjapt lite shelter. Eller om vi skal springe tilbake til utposten. Men hun skal ut på do først, så I'll be right back.
Skjer ikke noe spesielt av verdi sånn umiddelbart inni tårnet, altså. Det er noe som glittrer, men jeg har ikke sjans til å sjekke hva det er for noe. Nå ser det ikke ut som en chest, eller? Nei, det er noe Ole bygd som stikker inn i veggen, men... Enten at det glittrer, så kanskje at vi har ødelagt chesten eller noe annet. Kanskje. Vi har jo skutt noe helt sinnssykt på greiene. Ja. Det skjer noe som skjer sånn der halvmåneforma, bananakt ut. Altså noe som skjer som en skål med et eller annet. Men ja, jeg tror vi har knust et eller annet inni.